Før jeg begynte med pappaperm, så var det jo veldig mammadalt. Da var det sånn mamma hele tiden, men nå har det blitt litt mer pappa. Det er jo utrolig koselig, da. Det er nok å gjøre. Han er jo turbo, da, så det må jo løpe og følge med og finne på å ha han i aktivitet hele tiden. Det som jeg har fått fra jeg var liten, det viderefører jeg da, til han. Jeg har kjøpt meg en ny bæremeis og gå på tur inn i marka og ta med noe, se litt på naturen. Og å få betalt de to ukene, det betyr veldig mye for veldig mange. Vi har flere kollegaer som ikke har hatt råd til å ta seg fri på grunn av at man ikke får betalt. Og nå har alle muligheten til å ta seg fri med barnet, da.